akkurat vært en stor, stor pott her på Ladies. Vi har også mistet en spiller. Det var konge-dame mot nye paret, hvor det til slutt ikke kom bare én dame, men to. Og vi skal ta en rask prat, i hvert fall med Rakel, som gikk seieren ut av denne potten her. Nå er det heads up, og hvordan synes du det har gått her så langt? Nei, akkurat nå går det bra. Nå har vi kommet langt. Så nå, blir det, nå skal vi bare kose oss, kan vi se? Ja. Og da Trine Lise ble slått ut den potten her, hvordan synes du dette finalebordet har egentlig utviklet seg etter hvert i dag? Jeg fikk ikke med meg hva du sa nå. Hvordan synes du dette finalebordet har gått så langt i dag? Du, det har vært veldig artig. Det har vært veldig mange artige hender da. Og mye action, så det har vært veldig, veldig kjekt. Så da kan vi prate også med din motstander i headsup her. Trine, hva er det som er morsomst her? Er det den første premien, eller er det titlen til slutt? Det er jo artig med titlen, ja. Når jeg først har kommet så langt, jeg har aldri kommet så langt noen gang. Så det er jo gøy det, ja. Lykke til i heads up. Takk. Og så til slutt så skal jeg også ta en rask prat med Trine Lise, som også har kommet på tredjeplass. Klarer du å være fornøyd akkurat nå, eller er det bare skuffelse? Nå er jeg veldig skuffet. Synes du at du har spilt bra? Ja. Og da er det ikke noe mer man kan gjøre, er det det? Nei. Gratulerer med veldig god innsats. Tusen takk. En frustrasjon, og det er helt forståelig, fordi man kommer fryktelig tett på her, men nå er det bare to jenter igjen av årets ladies event. Det er Trine, og det er Rakel.